Vi har lige haft den sidste træning inden kampen mod Lyngby i morgen aften. Hvordan synes du, vi ser ud? Nej, jeg synes, vi ser klar ud, ser kamplysten ud. Ser lidt revanchesugen ud også efter kjedelig tap mot Vejle, der vi blir hardt straffet, selvfølgelig. Så jeg synes, vi ser klar ut og motivert for at gjøre en god prestation i morgen. Hvordan har stemningen ligesom været i truppen efter kampen mot Vejle? Nej, det er klart, det er selvfølgelig hardt at tage på den kampen der, men jeg føler også, at vi er tilbage og lysner på at tage den kampen i morgen og gøre en god prestation, og vi har gått gjennom kampen mot Vejle, og hva som var godt og hva som ikke var så godt, så jeg føler vi er forberedt og klare for den kampen. Hva skal vi være bedre til i forhold til kampen mot Vejle? Vi må være, altså, vi slipper jo inn alt for enkle mål, selvfølgelig, så de må vi luke vekk, og så må vi egentlig bare fortsette å forsøke å skape flere sjanser og være enda skarpere offensivt. Så vi må litt opp på alt, og litt på råskap, og være litt mer rå i alt som skjer. Hvordan synes du, at Lyngby de står til oss? Altså, hvordan er Lyngby i forhold til oss? Måske et litt mer fysisk hold. Vi vet det blir en hård kamp med mange, mange mest sannsynlig lange boller og tøffe dueller. Så det må vi være forberedt på, så må vi ta de duellene der, og så må vi forsøke å spille vårt spill når vi har ball. Er vi selv innstillet på at vi skal slåss litt mer enn... Ja, det tror jeg. Det føler jeg absolutt at vi er, så vi skal trykke til. Det er jo... altså, vi har jo to kampe tilbage på hjemmebane, og vi har ikke vundet endnu i denne sæson på hjemmebane. Hvor meget fylder det i truppen? Jeg føler ikke, det er noe som folk har så veldig fokus på, egentlig. Det høres kanskje merkelig ut, men jeg føler ikke det. Jeg føler vi er offensive i hodet hver gang vi går ut på hjemmebane også, så det er merkelig at det er som det er, men jeg føler at vi er offensive i hodet og klare. Hvordan er det for dig selv at stå i den her situation, vi står i nu? Altså, du kom til klubben i januar, og det var måske ikke lige... Altså det er måske ikke det her, du har regnet med, at der skulle ske. Altså, hvordan er det for dig selv at stå i den her situation, vi står i nu? Nej, altså, når jeg kom hit, så vidste jeg jo, hvordan ting var og hvordan det lå an. Så jeg vidste jo, at det var en mulighet for at det kom til å bli sånn her. Men det er klart, når man først står i det, så er det en tøff situasjon. Men jeg føler også at det er fullt mulig å klare det. Så vi er motiverte, og vi er ja, klare for kamp. Er det en must-win-kamp for oss i morgen? Det kan du jo på mange måter si, men løpet er fortsatt ikke kjørt, og med tap mest sannsynlig, så men planen er å vinne. Ja, takk for det. Takk.